Vi får større litt opp så dere ser hva som står. Du bestemmer deg for at dine oppsparte midler fra eksempelet på side 272, som var 424.000, skal utbetales i fast årlig sum de 10 neste årene. Renten er 3,5%. Hva er den årlige utbetalingen K? Så la oss se på det her, og da skriver vi opp det vi får oppgitt, hverken mer eller mindre, bare det vi oppspart, at vi har S20NU, det fant vi i et eksempel, var 424, 195 nok. Altså, vi har holdt på med annuitetssparing i 20 år, og det er jo når vi har spart over 20 år, så har vi spart opp 424.000. Da har vi den kapitalen, og den ønsker vi å brenne opp de 10 neste årene. Og få jevnt og trutt utbetalt et fast sum de 10 neste årene. Og da er spørsmålet, hva slags beløp er det vi da får utbetalt jevnt og trutt de 10 neste årene? Og da skriver vi opp her at vi har N lik 10, og så har vi renta er lik 0,035. Finn, og da oppgaven, finn K, og der K'en er da årlig utbetaling. Årlig utbetaling. Løsning. Nå har jeg dessverre visket ut da det jeg hadde fra på forrige time, som var situasjon 1, 2 og 3. Men hva dreier det seg her om? Hvis vi husker det, skal vi prøve. Det første som sto her var oppsparing. Nummer 2 var utbetaling. Og nummer 3 var renteformen. Det var det som sto på forrige time på tavla. Hva det her dreier seg om? Sparing, utbetaling eller renteformel? Utbetaling, ja. Det er helt rett. Dette er utbetaling. Da vil jeg at alle skal slå opp i formelsamlingen og finne den situasjonen som den her beskriver, og finne en formel. Og jeg er da på jakt etter et sidetall i formelsamlingen. Dette er en utbetalingssituasjon. Og vi er på jakt etter et sidetall i formelsamlingen. Vi skal finne kapitalen K, eller vi skal finne det. Det er oppgaven å spørre om. Vi skal finne kapitalen K, som er en årlig utbetaling. 59. 59, ok. Da prøver vi på 59. 59. Terminbeløp ved annuitetslån. Der står det sånn, ja. Greit. Det er riktig, for det her dreier seg om terminbeløp ved annuitetslån. Og det er det det her snakker om. Dette er terminbeløpet, og vår termin er årlig. Det behøver det ikke være. Det kan være kvartalsmessige terminer, eller månedlige terminer, men det mest vanlige er selvfølgelig år, er det ikke det? Så da ser vi da i den formelen der, men i like best da, den nederste formelen, for den er litt mindre å skrive. Og så er det enkelt å se at det ledde her, denne greia her, den forsvinner når det går til uendeligheten. Uendelig, og vi står igjen bare med renta. Derfor så liker jeg den her ganske godt. Og da slår vi opp da, i formelsamlingen, og da skal vi at K er lik K0, og så er det rente, 1 minus 1 delt på 1 pluss R, i ante. Det er formelen. Og dette her er den der utbetalingssituasjonen, og da hadde vi den figuren som vi hadde her. Men renta er grei, for den står jo oppgitt, 3,5%. N er jo grei, for det er 10 år. Vi skal utbetale kapitalen K de 10 neste årene. Det står jo oppgitt oppgave. Men hva er K0 da? Hva er K0?
Ja, den summen her på 424.000. Er det kronhjulen? Stemmer det? Ja, blir det sagt. For det at oppgaven består i... Her står det at de oppsparte midlene som vi hadde fra tidligere kapittel på 424.000 skal utbetales, slik at det vi setter inn ved år 0, om du vil, som på en måte nåverdien, jo, det er 424, fordi at først har vi spart, og etter at vi har spart, så får vi utbetalt. Så nå er vi ferdig med sparingen, og da blir på en måte den innskutte kapitalen 424.000, det vi har spart opp, og nå skal vi begynne å få payback time, skal jeg si, og få det utbetalt. Leve som pensjonister. Så det er helt riktig at K0, og det vil jeg skrive her, at K0, det, for at vi skal da ta det oppsparte beløpet, som vi har brukt 20 år på å spare opp, som et annuitetslån, umiddelbart etterpå, som var 424, 195, ja, det står litt klønnet da, men vi skjønner hva det her dreier seg om. 424.195 kroner, det skal vi nå tære på de neste 10 årene. Og da kan vi sette inn 424.195 gange. Og så er det rente som er 0,035. 1 minus 1 delt på 1 pluss 0,035. Opphøyd i 10 år. Så vi gjerne skriver nok her. Setter vi inn det her i kalkis, så får vi 51.006 kroner. Dette eksempelet oppsummerer veldig godt hvordan jeg har lyst til at vi skal tenke. For punkt 1. Vi skrev ned kun det viktige som var oppgitt, og ikke andre prate, skal jeg til å si, kun ligninger. Så analyserte vi situasjonen, og hva er det de spør etter? Jo, de spør etter årlig utbetaling, og da må vi tenke, er det her en sparesituasjon, eller er det en utbetalingssituasjon, eller er det en rentesituasjon? Renteformen. Det er en av de tre. Jo, det her er åpenbart en utbetalingssituasjon, og da bare slår vi opp i formelsamlingen, så har vi formelen. Men på en måte, det var litt kompliserende det her, for det at K0 var samme som sparingen. Men det var for at situasjonen er at først så brukte han første 20 årene på sparing, og etter 20 år med sparing, så skal vi leve på de oppsparte midlene de 10 neste årene. Og når vi lever på disse oppsparte midlene de 10 neste årene, det betyr at vi hvert år kan ta ut 51.000 kroner og leve på dem de 10 neste årene. Og som sagt, først formel, ikke gå rett på tall. Først formel, og så tall. Men legg merke til en ting, disse formlene, både den ene og den andre veien, om det er K0 alene eller K alene, alle versjonene finnes i formelsamlingen. Så det her dreier seg om, det er å finne ut hvilken situasjon er det de spør om i oppgaven. Og har vi løst det, så har vi nesten løst oppgaven. Jo, dette her er åpenbart en utbetalingssituasjon. Ja, men da går vi på utbetalingsformlene i formelsamlingen, og bare plukker ut den vi er på jakt etter, nemlig kapital. Sett formelen først med bokstaver, så tall, kalkis, to strek, ferdig. Og skriver bare RNN som overskrift. Og jeg har lyst til at dere skal forstå hva det betyr.
Jeg har lyst til å bare, for det skjønner vi, det som rente ved annuitetslån. Og R står jo for rente, og det N antall terminer. Og det et annuitetslån, og ikke et serielån. Men uansett type lån, så det terminbeløp. Lik, det samme som avdrag. Pluss rente. Og det gjelder uansett om det serielån eller annuitetslån. Og hva det som konstant når det annuitetslån? Ja, det riktig. Denne konstant, og det kaller vi K for kapital. Da. Men det kunne også vært K for konstant, så da har vi en dobbeltbetydning som helt riktig. Den konstant. Det betyr at det som skjer da, at avdraget bruker å øke etter hvert som vi betaler tilbake, mens renta avtar. Så for et annuitetslån an, så betaler vi lite avdrag i begynnelsen, men mer og mer avdrag etter hvert. Og det her betyr at vi betaler fryktelig mye rente i begynnelsen når vi har annuitetslån, nesten bare rente. Og så blir det mindre og mindre rente etter hvert, og mer avdrag. Men for å innfri... Men når vi har, la oss si at vi har 10 år. Vi skal tilbakebetale et lån, og terminbeløpet konstant. Det betyr at vi hvert av de 10 årene skal betale terminbeløpet K. Det betyr at totalt sett da, over alle 10 årene, for hvis det vi snakker om, så det N antall år ganger kapitalen. Det blir det totale terminbeløpet. Og avdraget, summen av alle avdrag, vi kan gjøre det sånn som det her da. Vi kan nesten gjøre det sånn som det her. Hvis vi tar en sum, det bare en huskeregel. Sum på venstre sida, og så tar vi en sum på høyre sida. Det bare som en huskeregel. Er det så husk med hvordan symbolet dette er? Sigma, ja. Og det står for summere. Så det bare sånn kortnotasjon da. Så hvis vi tar... summerer alle terminbeløp, men terminbeløpet jo konstant, og hvis det var n terminer, så blir det da total av alt n gange k. Avdraget det tilbakebetalte lånet. Så hvis du låner et lån på 10 millioner, så må summen av alle avdrag bli hva for noe? 10 millioner, altså innfri lånet. Så summen av alle avdrag, det jo rett og slett å betale tilbake lånet. Så hvis du låner 10 millioner, så må du selvfølgelig tilbakebetale 10 millioner, pluss dette greia der. Men la oss si da, at vi tar opp ved år 0, så får vi utbetalt de 10 millioner som vi låner. Så summen av alle avdrag, det jo bare K0. Altså lånet på 10 millioner. Som vi får i dag nåverdien, om du vil. Vi får 10 millioner i dag, for det har vi lånt av banken, og da bare poppet det 10 millioner inn på kontoen vår i dag, nåverdien. Og det på en måte summen av alle avdrag, altså lånets størrelse. Og så tar vi sum av rente. Det kaller vi bare RNN, sånn som dette. Vi kaller det bare R for rente. Right? Så utifra terminbeløpet like avdrag pluss rente, ta summen på begge sider, og siden den konstant, så blir det bare antall terminer gange terminbeløpet, summen av avdraget, det er jo innfri lånet, og summen av alle rente kaller vi bare store R. Det den renta vi må betale dersom vi låner 10 millioner eller whatever, over en antall terminer ved det type lån annuitet.
Det der står på side 285 i kompendiet, som dere skal få slippe å slå opp. Men utifra det vi lærte i forrige time, så vi kan slå opp faktisk tilhørende i formelsamlinga, kan vi gjøre. Formelsamlinga side 59. Formelsamlinga side 59. Hvilken formel der, side 59 på formelsamlinga? Hva slags situasjon dreier det seg om? Oppsparing, som var tidligere her. Tilbakebetaling. Eller renteformel. Hva det der dreier seg om? Jeg tror det var rett jeg hørte. Ja, det tilbakebetalingssituasjon. Og det her dreier seg om å tilbakebetale et lån. Så det her dreier seg om tilbakebetale et lån og et annuitetslån, og vi ønsker å finne for eksempel, og har vi da et uttrykk for K? Ja, det er jo dette. Det kjenner vi jo fra før. Men hva setter vi inn bare for K her da? Da setter vi inn den her, så blir K0, pam, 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 pam. Så setter vi inn N gange, og så kommer K-en. Og så er det hele dyret der. K0 gange, og så en stor parentes. Og så er det R1 minus 1 delt på 1 pluss R opphøyd i NT. Er lik K0 pluss RNA. Hva står det for? Løs MHP RN an alene. Med hensyn på, ja. Løs med hensyn på RN alene. Isoler. Hva gjør vi? Rekker opp en hånd. Hva gjør vi? Hva gjør vi? RN an alene, hva gjør vi? Trekker fra K0 på begge sider, det er riktig. Det er det samme som å gjøre hva for noe? Flytten på andre siden. Det er helt rett. Så la meg gjøre det da. N gange K0 gange, og så den brøkstreken, R1 minus 1 delt på 1 pluss R, minus K0, for den har vi flyttet over nå, er litt R en annen. Ok, jeg vil skrive et steg til, og så vil jeg sette en ramme rundt den formelen her. Hva gjør jeg? Siste steg. K0, ja. Hva med den? Vi har en K0 der og der. Den what? Felles faktor, ja. Bra. Det er to måter å finne en faktor på, generelt, kan du si. I hvert fall i vårt kurs. Det ene er felles faktor, og det er det her. Da kan vi se den utenfor. Eller å finne nullpunkter. Nullpunktsfaktorisering. Så har vi nullpunkter til et polynom, så har vi også faktorisert polynomet. Greit. Da skriver vi bare opp. RNN er lik K0 utenfor, og så en kjempeparentes. N gange R 1 minus 1. Der har vi formen. Og dette er den formen
som står i kompendiet på side 291. Så hvis jeg slår opp på 291, så er denne formelen. En ting. Har vi nå lært en ny formel? Eller er dette her en av dem? Sparing, utbetaling, renteformel. Eller er dette her bare en av de tre situasjonene? Er dette her atter en ny formel? Eller har vi gredd oss med det der tavla som vi hadde i forrige time? Se hva vi har gjort. Når vi utleder eller forklarte renteformelen for annuitet, da bruker vi bare den formelen her. Det er utgangspunktet vårt. Og så tok vi bare summen på begge sider. Og så tok vi summen av begge sider, og så da kom vi hit. Ja, men K, ja, det hadde vi jo en formel for før, for det var en sånn tilbakebetalingssituasjon. Dette dreier seg om et annuitetslån og tilbakebetaling av det. Summen av alle avdrag. Når summen av alle avdrag er akkurat lik lånets verdi, så har vi innfridd lånet og betalt det tilbake. I tillegg så har vi den skiten her, riktig nok. Rente. Men dette her, den K-en der, den har vi jo fra før. Dette er jo en av hovedformlene våre, som sto her, tilbakebetalingsformlene, det er den. Og den har vi fra før. Så vi trenger ikke gå tilbake til Europas opprinnelse. Vi bruker bare det vi hadde før, sett den inn, flytte den her over, ferdig. Så rente av et annuitetslån er bare en av de tre som vi hadde i forrige time. Det er egentlig ingenting nytt. Og igjen, hvis vi stirrer ting i hjel, det her 1% er oppe til ente, det er jo den summen som vi har av en geometrisk rekke. Kan vi se om vi greier å skvise det inn et sted? Om vi har en geometrisk rekke, n er lik a1 k i nt minus 1 k minus 1, og kvotienten k, det er r pluss 1 når vi har sånn rentesituasjon. Det var de figurene vi hadde på forrige time og så videre. Og da ser vi at vi får her 1 pluss r i nt, og den kjenner vi igjen her. Så bare å stirre på den formelen her, så skjønner vi at ja, mammaen og pappaen til den her er faktisk summen av geometrisk rekke. Det er opphavet. Ja, og kvotienten mellom to påfølgende ledd, det er pluss 1. Det så vi også på de figurene vi hadde i forrige time. Og så deler vi og ganger på litt sånn småtteri. Ja, men den overlever her. Da kommer den hit. Så bare å stirre den her i senk, 1 pluss r oppe til jente, den kommer derifra. Geometrisk. Dette er side 52 i formelsamlinga. Så hvis du slår opp på side 52 i formelsamlinga, 52 i formelsamlinga, helt nederst der. Vi ser da at serielån, da har vi RN serie, det er totalt rentebeløp, og det hadde vi en formel for. Men der er ikke så mange detaljer. Jeg forstår at der er ikke så mye detaljrikdom, for der var avdraget konstant, så den var ikke så mye ting ved. Men denne annuitetslån, den er mer detaljrikdom. Og da har vi de situasjonene våre. Vi har oppsparing, det var situasjon 1, det var det som sto her. Det var første, oppsparing. Så S er sparing, så det er sparesituasjon. Det har vi formler for. Umiddelbart etterpå, eller en termin etterpå, og så videre, og så videre. Neste. Nåverdi og terminbeløp. Det er sånn to i midten her. Disse to. Det var situasjonen her. Det var tilbakebetaling. Tilbakebetaling,
Og når vi har tilbakebetaling, så kan vi løse hensyn på den, eller bare snu formelen og løse med hensyn på K nu. Det er to timer samme sak, og da bruker vi bare sin venstre side, like høyre side og så videre, og så deler vi på. Og det er disse to i midten. Nåverdi eller terminbeløp, det er det som tilbakebetaling. Og det her er en annen, det er bare egentlig en forlengelse av en situasjon her, fordi at vi bruker den K-en her, denne K-en i midten her, den er jo den vi satt inn her. Så vi bruker den K-en der, som er denne K-en. Det er den K-en vi bare satt inn her, i terminbeløp, avdrag, rente, og så løser vi med hensyn på R, og så får vi svaret. Så litt forenklet sagt kan vi si at ja, denne formelen, den står vi jo egentlig bare derifra. Bare sett den der inn, og så får vi den. Ferdig. Dette ble så teoretisk og oversiktlig at nå må vi gjøre litt konkret eksempel. Så la oss slå opp da på side 292. Og se på et eksempel der det er noen, ja, la oss si det er en ungdom som har lyst til å være førstegangskjøper av egen leilighet og kjøpe seg for første gang sin egen bolig, sin egen leilighet. Og den leiligheten koster 1,9 millioner. Og det er, jeg tror det er noe av det billigste du får i dag. Du får ikke mye under 2 millioner, men en liten leilighet får vi, og det er typisk sånn førstegangsetablerere. Kanskje det er noen her som er det. Vurderer å kjøpe en leilighet, eller har kjøpt en leilighet for første gang. Så er dette her et godt eksempel for å se på størrelsesordene. La oss se på eksempelet på side 261 en gang til, angående kjøp av leilighet, ja. Men, som vi skriver her, denne gangen skal lånet tilbakebetales via annuitetslån i stedet for serielån, sånn som vi så på før. Ellers er betingelsene det samme, altså lånet 1,9, og nedbetaling i hele nedbetalingsperioden er 5%. Så la oss se på det. Eksempel. Side 292. Og da skriver vi bare her. Skal vi se. Bare skriv ned det som står her, at K0 er på en måte 1,9 million. Det er det vi starter med, eller det vi trenger for å kjøpe leiligheter. Og vi har at renta er like 0,05. Og nedbetalingen skal se hvert år, ja, de neste 30 årene. Så hvis dere er 20 år nå, så er dere 50 år når dere betalt leiligheten deres. En pittelite leilighet på 1,9. Så lang tid tar det. Ok, det er situasjonen. Og så tar vi oppgave A. Hva er det årlige terminbeløpet? Da ser vi på det der først. Oi, sånn. Der. Hva er det årlige terminbeløpet som er inkluderer rente og avdrag? Altså, de spør etter K. Og da vil jeg at dere skal spørre dere selv hvilke av de tre situasjonene er det? Sparing, tilbakebetaling eller renteformelen? Og så slår dere opp i formelsamlingen og gir meg et sidetall. Jeg vil ha et sidetall på formelsamlingen. Så de som har kommet frem til et sidetall får årlig terminbeløp og vil reise om annuitetslån. De sier fra sidetall, formelsamling. 50?
59 blir sagt. Da prøver jeg 59. Terminbeløp, ja, ved annuitetslån, det høres riktig ut, og det K-en vi skal ha, og da kan vi velge om vi bruker den, eller om vi bruker den, men jeg bruker favorittformelen min som denne. Ok? Og da bare skriver vi opp da, hva det her er. Det er K0 gange R delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss R opphøyd i NT. Og så kan jeg få lov å sette inn. K0, det er nåverdien om du vil, eller den totale kapitalen på 1,9 million. 1, 9, 1, 2, 1, 2, 3. Renta er 0,05. 1 minus. Opphøyd i 30-ene. Opphøyd i 30-ene. Og vi skal betale, skal bruke 30 år til å betale tilbake 1,9. Og så skriver vi nok her, for det dreier seg om kroner og øre. Og dette er det jeg vil dere skal kunne med kalkis. Dere må greie å sette det her inn i kalkis. Og lære dere om dere må ha parenteser sånn med en kalkis, eller dere ikke må ha det, det må dere finne ut. Men i forhold til tavla og føring, så trenger du ikke ha parentes der. Men kanskje kalkisen krever. Det må dere finne ut. Som blir 123.598. To strek foran og to strek bak. Først så analyserer vi situasjonen. Er det det ene eller det andre? Slå opp i formelsamlinga. Skriv ned formel. Så tall. Så kalkis. Ferdig. $123,000 i året må dere tilbake betale. Hvis dere fullfinansierer en leilighet ved et lån, og dere har ikke 5 flytte øre i egenkapital, så må dere betale $123,000 i året. Og det er en god mix, men det her er altså rente pluss avdrag. Rente pluss avdrag. Så det betyr at inni her så er det en mix da, mellom det ene og det andre. Og i begynnelsen er det sånn at du nesten betaler bare rente, for da har du et stort lån, da har du hele 1,9 du må betale rente på. Så det er fryktelig mye rente i begynnelsen. Og så blir det mindre og mindre rente etter hvert. B. Hvor mye betaler du totalt i rente de neste 30 årene? Totalt i rente. Gi meg et sidetall på formelsamlinga. Totalt i rente de 30 årene. Gi meg et sidetall formelsamling. 60. 60 blank, ok. 60 blank blir det sagt. Det ser ut som RNN, ja. Det ser riktig ut, og da fikk jeg den formelen, ok. Rente. RNN. For det her er jo et annuitetslån. Det kunne vi ha skrevet opp her. Annuitetslån. Det kan vi spandere på oss å skrive her. Og så setter vi inn formelen. K0 gange, og så en kjempeparentes. N gange R delt på. Det var formelen, og så tallet. 1,9 gange 30 år gange 0,05 delt på 1 minus. Opphøyd i 30 år. Minus 1 skal det være, og så nok. Minus 1, setter vi inn det, og får 1,8 million. Er det noen som har kommentar?
For å låne 1,9 så må du ikke bare selvfølgelig betale tilbake de 1,9, det må du selvfølgelig gjøre på de 30 årene. Men i tillegg til å betale tilbake de 1,9 så må du også betale dette beløpet, 1,8 i rente. Også du betaler nesten like mye i rente som låner selv. Så det å låne 1,9 med banken, da må du tilbakebetale nesten det dobbelte. Ganske mye penger. Kanskje det er best å leie likevel. Men det her er sånn som økonomen kan regne på. Om det er best å leie eller eie. Det er avhengig av mange faktorer. Sammenlign, ja, nå har vi egentlig sagt det da. Sammenlign oppgave B og C med oppgave C på side 262. Du skal slå opp det for dere, så dere slipper. Og da ser vi her at der spurte vi den totale renta ved et serielån. Akkurat samme lånet dette her. Akkurat samme oppgave, akkurat samme eksempel. Bare at vi så på tidligere for 2 eller 3 uker siden, så så vi det her med serielån, og da var total rente ja, knappe 1,4-1,5. Så det totale renta ved serielån over 30 år er 1,5 million i rente, men så er det 1,8. Så det ene lånet er på en måte litt dyrere enn det andre, i den forstand at renta totalt sett, legg merke til det jeg sa nå, renta totalt sett blir større her enn der. Er det noen som har en forklaring på det her? Annuitetslån. Hva som var konstant ved et annuitetslån? Terminbeløpet, ja. Så det her er konstant. Og når vi gjør det, skal vi se nå hvordan vi skrev det her. Bare slik at de har det konsistent med det jeg sa i sted. Den her. Det er annuitetslån. Serielån, hva som var konstant da? Avdrag, ja, det er konstant. Så det betyr at konstant avdrag. Så den her minker. Sånn her, ok. I lys av dette her, hvorfor tror dere at annuitet er dyrere enn serielån? En forstand for å betale mer rente. Hvorfor er det ene dyrere enn det andre?
Så hvis vi ser på det som er dyrest, denne er dyrest. Og så er dyrest, da mener jeg at vi totalt sett betaler mest rente her. Så det her, vi skriver sånn. Dyrest. Hvorfor er dette her dyrest? Veldig godt sagt. Theo sa følgende. Vi betaler så lite avdrag i begynnelsen her. Og derfor så har du mye lån lenge. Det var så godt sagt at jeg har lyst til å skrive ned. Og det står ikke i kompaniet, så jeg kan gjerne skrive ned her, for dette var fornuftig. Altså, vi skriver da lite avdrag i begynnelsen, som betyr at vi har mye lån lenge. Lite avdrag i starten. Og så skriver vi implikasjonsbil. Har vi mye lån lenge. Lenge da, sammenlignet med serielån. Det var godt sagt. Ja? Det er ikke terminbeløpet på serielån. Ja, det blir omvandt. Blir det, ja. Blir det ikke det? Ja, det blir det selvfølgelig. Det blir det jo helt rett. Helt rett, bra. Flott dere våken. Det her er minke. Selvfølgelig så minkerenta. Og når det er kontant, så må jeg selvfølgelig ha denne minken. Bra. Bra. Flott. Dette var godt observert. La meg si det en gang til den siden. Avdraget er konstant. Det er klart at dette, per definisjon, så er dette her et serielån, og dette er konstant. Men renta vil jo minke etter hvert som betaler tilbake. Men siden høyre siden, og dette er bare konstant uansett, siden høyre siden minke, så må også venstre siden minke. Det er helt riktig. Det er veldig bra observert. Siden venstre, siden høyre siden minker hele tiden, så må også venstre gjøre det. Fordi at venstre og høyre er alltid lik. Bra. Men la oss se på det her. Hvorfor er dette her dyrere med annuitetslån? Det var 1,8, det andre var under 1,5. Jo, grunnen til det er da at vi har veldig lite avdrag i starten. Vi betaler nesten bare rente. Veldig mye rente i begynnelsen. Det betyr i begynnelsen så har vi veldig mye lån. Ganske lenge å betale rente på. Så vi betaler nesten ikke avdrag i begynnelsen. Mens ved serielån, da begynner vi å betale steinhardt ned på lånet med en gang fra dag 1. Så begynner vi å betale ned. Og da lever vi et mye hardere liv, skal jeg til å si. Men det er ikke alle som har penger til det å betale ned så mye avdrag i begynnelsen. Og hvis du ikke har det, så må du kanskje gå på det alternativet der, men prisen du betaler bokstavelig talt er at renta totalt sett blir større. I neste time så blir jeg her sammen med hjelpelærer og hjelper dere med øvingene. Jeg håper mange blir her. Og er noe som er feil i forbindelse med øvingene registrering, så snakk med hjelpelærer nå etterpå. For det er hjelpelæreren som styrer med registrering og tilbakelevering.